Visste du at du har garantert 6 ukers praksis ved å ta en master i samfunnskommunikasjon ved Universitetet i Agder? Dette er et tverrfaglig studium, noe som gjør at studentene her har veldig ulik utdanningsbakgrunn. Eirik for eksempel har en bachelor i internasjonal markedsføring, mens jeg har en bachelor i litteraturvitenskap. Dette gjør at vi får interessante klassediskusjoner. Vi er en liten klasse, noe som skaper gode relasjoner med noen av Norges beste forelesere. Når du er ferdig her, har du konkurransedyktig utdannelse rettet mot et arbeidsmarked som stadig er i vekst.